Ba-da-ba-ba-ba-ba-da-da-da-da. Ba, hvis du har noe søppel du vil kaste vekk, og du lurer på i hvilken sekk, da kan denne sangen sikkert hjelpe til, slik at du får kastet det du vil. Vi digger å sortere søpplet vårt. Digger det. Kildesortering, det er opp. Digger det. Vi anbefaler oss å leste opp. Digger det. Sorter ikke, vær så slik. Digger det. Søpplet vår er en verdi. Verdi. Hvis du har noe søppel du vil kaste vekk, og du lurer på i hvilken sekk, da kan denne sangen sikkert hjelpe til.